Jeg heter Andreas. Jeg jobber til daglig som advokat. På fritiden så liker jeg å gjøre en del håndverksarbeid. Jeg har nok et godt overmiddels behov for verktøy i hverdagen, som jeg liker å dekke ved å kjøpe ting med god kvalitet selv. Men siden jeg ikke brukte så mye heller, så må jeg jo finne en måte å forsvare at man kjøper noe med skikkelig kvalitet. Der er leting kjekt med at man kan dele det man har med andre, sånn at den kommer til nytte, ikke bare de 3-4 gangene i året man trenger å bruke det selv, men utover det også.